Sodomi ringasta synd i bøkene. Sodomi den sørsta strikan, den endalige spittlingen. Åren sodomi kommer opp på iverbordet, så langt et øyelig siløse og hår og skillnavur og eutroskaper til oppløsning av familjene, så næsta marsk til sodomi. Men langt fram kommer også andre ting, verre ting. Det ganger så snart. Men sodomi ikke mennesker ved djauren. Sodomi mennesker saman av sama kine. Og til strikan. Her god gjev deg opp. Og ta i god øyde Sodom og Gomorra, så setter han tann daumen fram som et fyrdøme, som en avværing, som et eksempel, fyrir teg som søttene i tøyene for å liva av godelige. Les Judas brev. Søtna Peter 2:6. Og brøydande stægir Sodom og Gomorra iver i øsko. Avdømde tøyr vi øyne kvølving av kvølva til å velte opp og nyer. Gerande tøyr til at fyredøme tøymon som atana og i ettertøyene skulle liva av godelige. Du hever noe avværing og i Sodom og Gomorra. Men så måste du trykke av Bibelen. Og det gjør Jakob Fredriksson åpenbart ikke. Til han avværer ikke om Guds døm. Ikke øyne for en gang. Judas brev, vers 6. En ta som Sodoma og Gomorra og steginer og kringtøyr av lukan hot, djevande seg sjálvar iver til siløyses, til det første, siløyse, og ferandi etter fremmandun kjøte. Det fremmende til at du først etter kjøte som du ikke øyre for etter. Det ikke fremmende, så det til at du hever tunna kone, så det i ordan. Det det som rett. Men det fremmende, så for meg over manne, og kona ved kone, det det som suttje i Genesis kapittel 9. Færande etter fremmande kjøte setter fram til et fyredømme, atter her. Lujande refsedaumen av evion elde. Anne Jese Mette Bell. Hon øyder Anne Mette, men hon Jezebel. Du kallar henne Anne Jese Mette Bell. Kristensen. Møstnar satanist piss ut ur munnen av seg. Bibelen skal tolkas. Det er en bok som man tolkar. Men vi må minnes til vidt liv og i nutøyene. Og bla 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 bla. Du kan kavhøyne lorstor. Pilla til Danmark av der. Du kan skrubbe av til Danmarkar, Anne Jesu Mettebell, til en helvetes svika profet. Men større svika profeter enn Anne Jesu Mettebell Jekvan Frøyriksson. Kvoi? Du han voit. Og han verger henne, og han verger godløse ved at ikke sida. Han samtykker ved at tia. Og han voit. Og han sier til at vi kunne ikke bæra voia hinkjent. Vi kunne ikke diskriminera så et piss, Jekvan Frøyriksson. Største syndar i førjun Jekvan Frøyriksson. Største svikaprofetor, største lignare, største satanstjänare Jekvan Frøyriksson.
Tog han noktar at avværa, han noktar at spenna rattan ved. Han noktar at avværa landefolk. Han hever posisjonen å gjøre det. Han hever til røddene, han hever til kvapene, kan man säga. Altså, folk hikker etter honom. Og ettersom ungen gjør det, tog jeg nødt til å gjøre det. Jeg føler til av meg at jeg må gjøre det. Avværa, og sier sannløyken. Akkurat som han grefflige. Esekiel, profeten Esekiel, kapittel 3. Altså, Anne Jesu Mettebell, hon høytningur. En danskur høytningur. Han har gjevit jo en fløyflikvand lorsfyre. Altså, putt vi henne. Hon veit ikke betur. Jekvann Frøriksson veit betur. Han har rørst seg inn i middelen heimamisjonene, og i æravus han har vært løyer i heimamisjonene. Hei han 8 gram av Guds øtta og i sunne sval, så hei han tidsi bøyblene opp og lyse og avværa, og tidsi god inn i myndina. Han tror åpenbart ikke på noe døm. Han tror ikke på at Gud alvorlig, at han mener noe som han sier. Jeg vil ångan iva om til at større døm enn nekar reppolare og i fyrjon fer han som og Jesu navne klappa dømen og lete dør halda til at det er ikke så alvorligt. At det fer noen fylkjer. Hik bispor Holkon forsværer akon her. Han tåsar om tålseme, han tåsar om jeg vet ikke diskriminera. Han tåsar om at skal kyrkjan voja nekran som han voja öll, og man være fri öll, og man være brøy, og man være fevnande, bla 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 bla. Det skal hun slett ikke være. Kyrkjan øyre være savnavur, torra høylavur. Og øyne hvor kan komme her, hvis han kommer i ærlighet og sannhet, og bodger seg for Jesus Kristi, og får et nytt hjerte, og vil fylte av hans anda. Ja. Det var du ikke vi badnadøpene galle, kan jeg bare si der. Så den der kyrkjan falsk. Hun falsk. Hon lærer til at ødel få høylig andan i badnadøpene, og til endurfødd og i badnadøpene. Og det skulle halda seg til døpsnøyene. Og vi har høyre til kyrkjene og komme her og sitte her. Spørs du det om det frelst, så vet jeg det ikke. Og, nei, altså, tvorst. Jeg husker om det var kommersjon nå i vikskiften, og kommersjon her. Jeg får ikke færdsels til nekra kommersjon, ikke utan det ikke de aller nærmeste som man nødt til å færre. Og så det at her, hevde vært holdt på deg, hevde ikke hånden av tøymene, hevde givet tøymene av et øyre og en gave, til lukke vi kommersjon, nei, jeg sier slett ikke til lukke vi kommersjonene. De kunne si dem til lukke vi kommersjonene. Jeg skal si dem til lukke, ta dere frelst. Ta en ekka gledes iver. At av badne blev kom mera åndsju. Åndsju fakna. Åndsju gledes iver. At det, altså, åndsju. Det fullstendig åndsju. Men det som nekka, det hvis det kommer til personlige trygg og øyer Jesus. Så du, vi skulle ikke fortelle folk at de frelst. Vi skulle bo av dem sannlagans år, alt i sunn i høyld, og så tar de frelst. Så skulle de nok bråsa og si okkon, frelst. Og tar ikke takka feil av. Ta skal jeg si jobbe jallala.
og klappa dem og takke håndene og klemma dem og sige til lukko, hjertelige til lukko. Jeg skal enda gjøre dem et øyre, om så skal være, hvis jeg har det lommanen. Whatever. Ezekiel kapittel 3 fra Seijan. Etta leser jeg oppfyrir der Jekvann Fruksson, to devil, to en svika profeter oppur helvete, to en åtlur, to et ønskelige, anstidgelige menneske. Og vi er helvete hva verst. Menneskesåner er gjørst til en værmann i fri hus i Israels. Tess vegna høyr åri av mine munne, og gjev ta min avværing fra mer. Ta jeg sier vi hin vanta, du skal visselig dodja, og du gjevert honom ikkje avværing, eller talar til tess at avværa hin vanta fra hansara vanta vegi, frelsa hansara luiv, skal hin samme vante med vår dodja og sunne misgjer, men hansara blau vil krevja av tøyni hånd, Jekvann Fruksson. Hetta vi sent Jekvann Fruksson underfyrna. Tau tu avværi hin vanta, og han vendi ikkje fra sunne vantsko, eller fra sunne vanta vegi, skal han dodja og sunne misgjer, men tu hevurst utfruja tøyna sal. Hvis du avværer, og han ikkje tekta til ettekter, så er du fruer, og han blir dømtur. Det stadigvæk såles når det at vi må bo atlan sannløygan, og gjøre vi det ikkje, så atterhalda vi parst av sannløygan, og så det ikke sannløygan, det må være alt spektret rett boa. Ta øyda vera. Vers 20. Oppater, ta i ein rattviser med vår venter fra sinne vansko, og fremur misgjer, og jeg legger en snavingarstøyn framfor i hånden. Han skal dodja. Av tog at du har ikke givet honom avværing, skal han dodja og sinne misgjer, og hans rattviser som han har gjørst, skal ikke være mynt. Men hans blau ville krevja av tøyn i hånd. Hevast detta, tu avværer hin rattvisa mann, at hin rattvise syndi ikkje, og han syndar ikkje, skal han visselig liva, av tog at han avværavur, òsne tu hevurt utfruja tøyna sal. Vi bo ikkje gjerningskristendom, eller gjerningsrattvise, men vi bo at ta du erst frelstur, og ta du erst av godsbaden, filter vi halde andanon, så elskar du ratt, høylaløyka, rattvise, og tu skutjar sin, tu elskar det gaua og hetar hit ytla. Og tu vilt avværa annor i møte er liv og synd og avværa teg tan døm som ramar teg teg genga tan vet teg genga, til det tår veier, til tan brøye, og ta brøye apostret, tan brøye veveren ført glætan, og til hinveveren som ta smela apostret, som omvending av vi genga sannlagan om seg sjálvan, vi genga sånne synd, og bodja seg ved krossens felt, og så det tan smela veveren, som luingargongten, pøylagrumsvandingen i Jesu ver. Her Guds ord sier til at atler tar som vilja leva godliga i Kristi Jesus skulle være ætsøkter. Søgna Timotheus 3:12, ja, og atler som vilja leva godliga i Kristi Jesus skulle loja ætsøkten. Vil du leva godliga i Kristi Jesus, så skal du loja ætsøkten. Du vil ætsøkter av heimenen. Heimenen tåler ikke det. Og tar prestar og prætikumenn som ikke i det vilja tøvna rønnflagg og avværa land og folk, men stilla seg av millinjina, tar fullstendig nyttleiser, saltleiser, tar egentlig svikaprofeter. Du tar nokta at hek opp krossen. Jekvann Fruksson gong vi stauren krosse, gudelkrosse, ser av bætje, men han ber ikkje krossen i andanon.
Han røyner at toknast öllun, han blekar eit bøyn ivi til tei som hesemegin, og da han jo givet tøymon inntrykk av at han held vid tøymon, så blekar han hinun eit bøyn tei som hesemegin, så halda tei øysni at han vid tøymon, så til han ta øynest han tåsar til a fevna öll, settur, no øyna for settur av staten at vera bispur, og i kyrkjene, tja landen, folksins kyrkjo, og jeg skal gjøre til Lukas, vi skulle ongan missa her, ongan fornærma, ongan særa, ongan trakka tattnar, at det skal være fri øll, men ikke for god. Han beheier öllun utan gode. Han trakkar ongan av tattnar, men han kleirar av godstær. Jeg har lengst siden sett meg til 4, og vil halde av fram vid tog. At skulle nekkar tær kleirast, så skulle det ikke være gods. Og heller ikke tjata om sonno, tja øynen sonnon, eimjukon, ærljun menneska, som vil fylgja Jesus Kristi, og som vil elska Guds år, føresko King James. Ta menneska vil ikke trakka tattnar, eller nekka som helst. Men annor, whatever, tei bi det. Tei skulle ødel for, altså, først du ilt av sannløykanen, så sier bara so be it. Så måste du bara få ilt. Det at sannløykan han elsker. Sannløykan. Og til omgang du kærløyke er blekka sannløykan fyrir bor. Du kanst omgang du hava kærløyke utan sannløykan. Du kanst omgang du. Tu at sannløyke, kærløyke og sannløyke høyra saman. Ja. 4 Korint 13, kærløykans kapittel, sier til enta. Det stender om velvild som kærløyke, som sjálvsøkjen kærløyke. At velvilden fegnast ikkje i misgjer, men fegnast i sannløykanen. Sannur kærløyke, sånn velvild, fegnast og i sannløykanen. Sannur kærløyke stendur mitt og i öllum Guds åre. Sannur kærløyke varda ta Jesus sette folk på plass og kalla det hyklarar. Sannur kærløyke varda ta i Petur måtte sia nokkur sannløyksår vi Simon Gandakall. Sannur kærløyke varda ta i Paulus måtte sia vi Elimas tutt djevelsins baden. Vil du ikke djevast av rondja Guds veier? Tog at ta i myrkursens krefter komme inn og vilja høtta Guds rujtje, så måste du standa du i møte. Elskar du Guds rujtje, så stender du myrkursen i møte og bergist. Tekker kampen opp, tekker svørt her i hånd, og først affektast, og det svør i dette året her. Og du tekker troar kjöldren, og du tekker kjolm frelsunar, og du hødd. Og du gjer det om lentar vi sannløyga. Sannløyga. Amen. Sars du, tja øyne menneska som avvidande, eller void bara parstvis. Nå huks jo om sodomittanar. Men oit kvart anna òsne. Det var ganska hårst, men det vet ikke lukka nek som Jekon Frøyriksson. Sars du, de gjør rævlig ting, og de i rævlig sint, og i hæsar sint det oppgivna gode, trudja ferir. Og Anne Jesu Mettebell, som har lært teologi omkring kavhøyten og reivrend teologiseminari i Kolsvarta Danmark, putt vi henne, lett henne færda. Hun burde være hivet ut ur landen. Til som det er holdt anna. Og jeg tror vi ut ur kyrkjene.
Men en prestor eller en bispor som void og som ikke sier og som ikke teker tingene i alvara og som ikke teker kampen opp og spenner rattan ved stendet i møte så ommonar vi Guds åre. Han blau ikke öllum syndarnen av sin hånd. Blau ikke öllum syndarnen av sin hånd sambart Esekiel 3. Hvis God har innsett øyn og krever av honom at han skal avvære, det vil si at tala Guds år, nu dette oppe, så stender du ikke bare som en nisse og smålist, og tar som tålsemme, og tar som vidt med ångan fornærma, og ikke diskriminera, og ditten, datten. Ta er en ES-profetor, og det er Jekvann Fredriksson, han er en ES-brei-profetor, for de 8.000 mannen. Eller 8.000, eller whatever, eller spett i det. Han er mammans kladde. Det måste du sutja, og ikke stole noen. Stand under møte. Stola til Jekvann Fredriksson, så er du lykka blinder som han. Faktisk er ikke det. Som vi lauser her til Esekiel 3, at hvis du ikke avværer, så har du blau av tørre hånden, så har du blau av tøymen av tøynen hånden, og tørre blau vil kraft av tær, du skal standa til svars for det. Du avværer ikke. Du avværer ikke. Du er det rævelig alvorligt. At geng under navnen av at være en Jesu Kristi tjenare, prestor Jesu Kristi kyrkjo, hadde han taler av Guds åre, lett dere for å spyrja han, lett dere spyrja Anne Mette og Fuglafire. Hva sier du? Hun gjør det svær under satans reiv. Det gjør hun. Kolsvørslig, alt sammen. Hun snakker bare om å tolka. Og da kan man ikke innsutje en tekst, pura grått, vi løser det her, 17. Peter 3, og i Judas vers 6, at da er god dømte Sodom og Gomorra, så var det 4 siløse, og at det er for til fremmenden kjøte, og leser du Genesis og Nysjan, hva er det fremmenden kjøte? Det er med over mannen, og kona ved kona, Øysten sambars Romerbrevet 8. Romerbrevet 8 omtaler det samme. Guds døm, og hver folk er statt, og er en god dømer kollektivt. God kommer å døme gjørende kjøtt kollektivt. 3 veraldarbeidere i stedet bønnfri framman. Det er bare noen få år etter så kommer atombombene av flikva. Fra Russland til Amerika, og alle bor i større bøyner i Europa, og alt. Det er alt kaldsvart. Solen kommer å missa sånne styrke og mannen sitt ljus, årsak av atom aftermath, downfall, som man sier i enskund, og ikke hva det er førskund. Dalching og i luftene. Det er det som kommer enda. Og trångt der tøyen kjemur, og antikristrujt kjemur, og vi skulle jakten lojing, og borstrykingen kjemur så. Det er ikke klar. Det kommer ut Jesu, bit lansara og Jesu navn. Vi har frelst at det, bøyt inn og knø, det kommer ut i honom. Det kommer ut i honom. Så er en dans som jeg hukket etter han her, av YouTube jar, og en ung kona fortalte til at hun kom lengt ut, hun drakk negv og tog stoffer og så litt. Og så hadde onkel givet henne hash loksort, og til søtt og ikke røyde det her på vanlige mata, men ta var det akkur syntetisk, akkur farligt, og hun røkte det på vanlige mata, andre det djupt inn 4 ferier, og hun falte bare til at hun
Hon silti av. Og hon gjeila av Jesus. Atter og atter, så hardt som hon kunde. Så hon visste at nå dødje. Og så døyr hon. Og hennar sal flei ut, og hon var kastet ut i idra myrskur. Hon sier hon for ut og i åttara myrskur. Til det som stendur tja Matteus 25. Han kastet der ut i idra myrskur. Men her ute så knappt så kom eldur, og hon var i elde. Og puntest. Og så ser hon demoner komme her, fullt av demonen. Og tar gjør så klar til å være ete henne. Ete henne. Og akkurat kvært og hvordan, det vet jeg ikke, men hon sier til at det følte bare til at den stunden hun var, eller at han tog hun var her, følte som en evenløyde, altså det følte som, hun kom omgående ut i atter. Men Jesus har hørt henne røp ut til at hun får, og han er kommet, han er riktig henne, til at hun vakner atter til løs, og kom atter. Halleluja. Og så hun fortalte at så igjen til stund, så hun ikke drukket øyndråpa, eller råkt øyna skøyva, som han sier. Ikke øyna fyr. Og hun var størlig, sier hun var blitt størlig signa, herren er givet en godlig mann. Og ja, det sier hun. Finns jo godlig mann. Det er ikke øyt, ja. Og ja, og gav Jesus i alle ærene. Halleluja. Men alvaret hos, vend jo om tykkara. Alvaret hos, vend jo om. Vend jo om til Jesus. Og det sier hans er vegna. Det sier vegna alvarsemna ut i høyla, at evenløgje stendt for framman. Du måst vende om, du måst være frelstur. Du måst være frelstur. Måst. You must. Altså, til et måst, altså. Og et totalt måst. Gjerninger apostlene 4:12. Og heldur er det frelsa og i nøkron øron. Det er ikke frelsa og i nøkron øron. Så at det er ikke annan navn under himne. Under himne. Ikke annan navn under himne. Give mittlen manna. Hver vi vid må være frelster. Must. Whereby we must be saved. Til et must. At du måste være frelster. Til et must. Må, du måste være frelster. Du måst være frelster. Tell it spett you. Og Johannes 14:6, Jesus sier vi han, er veveren sannløgjen og løyve, ongen mevor kjemur et fægirnun utan vi mer. Hatt det stendra søyne av bilen som er. Så størt det kan, etter allar søyne. Jesus sier veveren sannløgjen og løyve, ongen mevor kjemur et fægirnun utan vi mer. Og mevor fortalte meg for 4 år siden, bilen som er stod oppsteggaver, av veien nian til. Av veien nian ur Kvøyvik til Vestmanna. Og han sier til at han kom køyrand her, han satt ved søgn av djupt deprimera, alt var krasja, altså det var faktisk en drankar som var til avvenningar som fortalte meg til. Han er mist bøtnene og alt var i skjelja sår i kjånen. Og så er han vært til okkur møte, og han var sånn kattla over til oss, men så satt han her og hugsa om at her, og spurte Jesus. Det var også til at han snakka vi halde han som han kørte sammen vi. At det er vært oppe, i ødelen vært oppe, altså, jeg venta om sannløygan. Hvert var nu sannløgjen, og hvert var satt, hvert var nu sannløgjen, Og han også, ivande, og vaktur, og alt det her, og nei, og råpar til Jesus. Og så sier han fortalte meg det til. Og tog at han bergist det til, så kører jeg for å bo i min bil, og akkurat han søgjan venter ut etter,
Jesus sier, veveren, sannløsen, løyve. Onge mer kommer at færen utan mer. Halleluja. Så snart kom det til å gjøre sin avvarskan. Halleluja. Ja. Og så var det en kona av kongabrunn i havn. Og en av jeg var i havn, og bilen stod parkeret over her, og parkeringsplassen her. Og han da kona fortalt meg det, at hun satt i en bil, og hun var sjuk. Hon är ett land av kommit och hon är mist balansen, kunde inte gänga. Men så sa hon bilen som är och hon sa att hina syna bilen här som det ständer. Och det skulle lägga händerna sjuk och det skulle vara frisk. Och då hon säger att hon satt det och hon läste. Då kom Guds kraft i henne. Hon blev grödd. Hon blev grödd. Gud börjar gråa här och hon börjar att kunna gänga. Halleluja. Ja, alltså det fortalte hon för mig. Det var efter i 2006. Halleluja. Amen. Så att det som Jakob Fredriksson borde kunna sagt det. At det var at hatt ångan til hendt i kyrkjen, det hadde sint. Han nevner ikke sint. Ikke øynafer. Tog at Guds år sier at det sint, og hadde en strika, og ja, men vi tar Romerbrev i 8, vi har 4,6, vi tar 3 Mosebok 18 og 20, vi tar 4 Timotheus kapittel 8. Det alt grøyt minste ting. Vi tar 17 Peter 2, 2:6 som sier at Gud dømte Sodom og Gomorra og det var en avværing til okken. Hvis vi gjør det samme, så får vi samme døm. Altså, han kunne ta seg sagt akkurat av oss nær. Her nok at jeg av i øtlenføren. Men han sier ikke av oss nær. Det eneste han sier at vi ikke diskriminerer. Og ta han henne parsten. Diskriminerer til at det er bibelstår. Han tåsar ut fra launen som danska rujtje i smuja. Han tåsar ikke ut fra Guds laun her. Så han han under staten, han ikke under Jesus Kristi. Så han ikke Jesus Kristi prestor. Hva han så? Fænans åtlor. Og året fænans skal du skilja som at han sender fra honom. Han ikke, Jakob Fredriksson ikke fra gode, han alldøyles, alle som han hvis han god til krosset, og alle hans han fra Satan. Altså, Jakob Fredriksson ja, du kan si han antikrist i fargen. Du han sitter i Guds kyrkjo, og i føynum gudl skreit seimaun buna, og tåsar nevne Jesu navn, men arbeid fire Lucifer. Det gjør han. Vittlår Guds folk, bønda fenga Guds folk, kastar utliver egen i falskene. Lette deg halda vel til standa, tar han void betre. Hadde han vana hyre. En vana hyre.